Odd Inge Mjøen, gratulerer med ny jobb. Tusen hjertelig takk. Det er jo en historisk stilling. Første fylkesrådmann i Trøndelag fylkeskommune. Ja, det er det. Og det er jeg veldig glad for. Også glad for at det var enstemmighet i fellesnemnda rundt ansettelsen. Det betyr veldig mye. Nå har du ikke hatt jobben så veldig lenge enda. Du skal for øvrig være prosjektleder frem til 1.1.2018, før du tiltrår som fylkesrådmann for Trøndelag fylkeskommune. Men hva blir de viktigste oppgavene å gyve løs på? Ja, det er jo for det første å videreføre det gode arbeidet nå som Ole Tronstad og Knut Aspås har ledet frem til nå. Vi har satt i gang veldig mange arbeidsgrupper. Det er viktig at de jobber nå frem mot en målsetting om å ha en mest mulig komplett organisasjon på plass 1.1.2018. Og så er det ikke sånn at vi har bygd alt i betong da. Dette vil nok endre seg litt over tid etter vi har slått disse to fylkeskommunene og fylkene sammen også. Når er du i gang som prosjektleder? Jeg har sagt at jeg må være i gang så snart som mulig. Det betyr at jeg må fratre stillingen som fylkesrådmann i Sør-Trøndelag, og så blir det fylkestinget i sør da, som utpeker det nye rådmannen og tilsetter. Da. Du har også vært, eller er, fylkesrådmann i Sør-Trøndelag, men hvor godt kjenner du Nord-Trøndelag? Jeg kjenner jo ikke Nord-Trøndelag i detalj, men jeg har jo vært rundt i stort sett alle kommunene i Nord-Trøndelag. Jeg har jo jobbet i offentlig forvaltning i Trøndelag i over 25 år. Og har møtt både rådmenn, ordførere, fylkesmenn, fylkespolitikere, fylkesordførere, fylkesrådmenn i hele denne perioden. Så jeg synes at jeg kjenner mye av det som har foregått. Jeg har med mye av historien. Og så må vi gjøre meg enda bedre kjent nå. Har du inntrykk av at det er stor forskjell på nord og sør? Noe forskjell er det, men ikke stor forskjell. Det fikk vi et godt eksempel på i dag, synes jeg, når de videregående skolene i Nord- og Sør-Trøndelag ble presentert for fellesnemnda. Likhetene er større enn ulikhetene i hvert fall. Det er kanskje litt tidlig, men har du noe programerklæring? Nei, det har jeg for så vidt ikke nå, men jeg er opptatt av å kjøre åpne og inkluderende prosesser. Det skal jeg forsøke også å gjøre nå til beste evne, og et godt samspill med politikerne. Fellesnemnda er jo et stort politisk organ, 78 medlemmer, og det krever da sitt til å få dette her til å fungere godt frem til neste valg i 19. Når begynner du å sette opp din ledergruppe? De første samtalene med ledergruppa og medlemmene som er henholdsvis i Nord-Trøndelag og Sør-Trøndelag nå, kommer jeg til å starte med ganske umiddelbart. Og så er det jo sånn at du må ro med det laget du har her, sånn at det har jeg veldig stor tillit til at vi skal greie oss å sette sammen en god og kompetent ledergruppe som har en felles målsetting her om å styrke hele Trøndelag. Så er det slik at fylkesrådmannen skal ha sin plassering her på Steinkjer. Er det aktuelt å flytte? Ja, jeg er allerede på jakt etter en leilighet her i Steinkjer. Så jeg kommer til å bosette meg her, om jeg ikke blir her hele tiden. Jeg har en gård oppe og hoven oppe i Gaudalen også, som jeg kommer til å fortsatt være eier av. Men jeg skal flytte hit til Steinkjer, ja, og være her mye av tiden.